Hva er det dere vil med dette seminariet? Ja, altså vi har TCG Nordica, som er et kultursenter i Kunming i Yunnan provins i Kina, det er vår partner. De har da arrangert et forum som nå er for andre år, det er tre år dette forumet skal være, og nå er det andre år, hvor de skulle til Danmark og ha da temaet profetisk kunst. I fjor så var det kunst i liturgi, i år så er det profetisk kunst, og når de først skulle til Danmark så ville vi benytte oss muligheten til å da arrangere en sånn type fagdag eller seminardag her på MF. Og målet er jo rett og slett også å fortelle om TCG Nordica sitt kultursenter, hvor visjonen er reflection on human worth as expressed in various art forms. Altså dette å da reflektere om menneskeverd i ulike typer kunstuttrykk eller former da. Og så synes vi det ville vært spennende å da inkludere dette med den registrerte kirke og med husmenigheter i Kina. Og det er jo mange forskjellige meninger, og det er jo mange som mener mye om dette, og det ville vært bare spennende å få det opp på en seminardag, hvor vi her i Norge kan få lov til å stille flere spørsmål og til å høre fra de selv fortelle. Det er Areopagos, en internasjonal organisasjon som står bak seminaret på Menighetsfakultetet mandag 22. oktober. Areopagos er en frivillig organisasjon som arbeider med religionsdialog og studier, kristen åndelighet og trospraksis, og å vise nestekjærlighet gjennom bistandsprosjekter. De arbeider i Norge, Danmark og Kina. Og hvilken nordmenn er det som velger å være på seminaret, eller hvem er det andre deltakerne, vet noen om det? Ja, altså det er nok flere som er studenter her på MF, og det kan hende at de så liksom plakaten her og tenkte ja, det var hyggelig å være med på. Det er flere som har vært på dette TCG Nordica, det er flere Areopagos medlemmer, eller da folk som kjenner til på en eller annen måte Kina gjennom Areopagos sine partnere. Så er det også et par kinesere som bor her i Oslo som har tatt turen. Men det er nok stort sett folk som vi kjenner fra før, eller folk som da har invitert med seg. Det finnes misjonærbarn der inne fra Kina, og ja, en fin sammensatt gruppe. Knut Jørgensen var en av foredragsholderne som redegjorde for den kristne forkynnelsens vilkår i Kina gjennom århundrene, men hadde også klare forestillinger om hvilken betydning Kina kan få i framtiden. Hvis du tenker på dialog mellom kristentro og det kinesiske folk, så har det vært veldig blandet. Helt fra en åpenhet ved det kejserlige hof til forfølgelse, og den verste periode i nyere tid har nok været det, vi kalder kulturrevolutionen fra 1966 til 1976, hvor alle kirker blev stengt. Kristne havde ingen tilladelse til at mødes, og mange af dem blev sat i fængsel eller måtte flygte. Så spændingen mellem kirke og ledelse i Kina har i store perioder været endnu større end den er i dag. Spændingen er der fortsat, men i dag taler den kinesiske regering positivt om kristentroens bidrag til samfundets udvikling. Det er altså ikke sådan, at den siger, at kristentro er noget farligt, noget som ødelægger samfundet. Tværtimod siger man, at det bidrager til samfundet. Betyder det, at betingelsene for en dialog er mye bedre i dag, end den var for 50 år siden? Helt anderledes i dag. Og det har nok både pragmatisk for regeringens side noget at gøre med, at den ser, at det går ikke an at stanse denne vækst. Altså, der er så mange kristne. Hvis det er et antal, som ligger et godt stykke over 100 millioner, så er vi nødt til at forholde os til dem. Men det handler også om, at regeringen ser, at kristne spiller vigtige roller i samfundet. Deres moralske værdier spiller en vigtig rolle. Der, hvor de går ind for eksempel i forretningslivet, der fører det til en anden moralsk standard. Kristne findes i voksende grad på universiteter. Mange påstår, at kristne findes helt ind i det kommunistiske parti. Så holdningerne til kristne og deres rolle i samfundet har skiftet dramatisk de sidste 50 år. Hvis du da skal se ind i fremtiden, hvilken betydning får det for Kina? Hvis kristne
tar virkelig på ramme alvor sitt ansvar i samfunnet som salt og lys, så tror jeg dette kan betyde et kinesisk samfund som på en annen måte vil være i stand til å håndtere kapitalismen og forbruget enn vi i Vesten. Altså hvis vi når opp på at en tredjedel av Kinas befolkning er kristne, så tror jeg de verdier vil kunne spille en så central rolle at det vil skape et annet Kina. Det vil også forhåpentlig kunne påvirke måten man håndterer korrupsjon på, måden man håndterer forurening, for forurening er et kæmpe problem i Kina. Jeg vælger at tro på en spændende fremtid for kirken i Kina. Det blir sagt at hvis det blir det gjennomslaget som du snakker om i Kina, så vil det faktisk få betydning for hele verden. Ja, fordi der vil jo Kina være det største kristne land. Altså, der vil der være flere kristne i Kina, end der er i USA, eller der er i Rusland. Og vi vil have kirker i Kina, som øver en stor indflydelse på, hvordan den globale kirke skal tænke mission og tænke sin rolle i samfundet. Teologisk tænkning vil få inspiration fra Kina. Så på den måde, allerede i dag ser du jo kinesiske kristne, som rejser til USA, som rejser til Vesten for at evangelisere, og som på den måde bidrager til, hvad skal vi sige, en re-evangelisering også af Vesten. Og det tror jeg kan styrkes i fremtiden.